havdjur det startet opp i 37. Så vi nærmer oss 90 år mest eldre. Det startet med at det hadde vært kor i Bømlo tidligere, men det var blandet kor. Og jeg så helt, i en gammel bok, så var det kor helt ned i 1884. Og det var blandet kor. Men det var ikke så lenge på grunn av at alle kvinnfolk hadde reist vekk og måtte tjene litt det jo. Så da var det nedlagt. Og så var det flere år da, så det ikke skjedde noen ting. Da ble det ganske rolig. Helt til dess en kveld Kjølv Havarstad og Nils Jonassen møttes i Løgermatjosen og begynte å snakke om at det var noe fått gale at det ikke fanns et kor i bygda. Og dette syntes de burde gjøre noe med. Og etter så far min, han var jo med og startet dette her, og han fortalte jeg tror det må være lite grann det sånn, ja. Det er ikke helt sikkert det er sant. Det var da at de møttes på isen i Løgermatjosen. Og den da året må det ha vært mye frost tidlig på det. Og helst har de har sikkert vært på tunn is, så da kan hende jeg jo. Men de møttes i alle fall i Løgermatjosen, de to karrene. Og så begynte de å diskutere dette. Og så var de enige om da at de skulle se om de redde å finne folk til å være med og starte et mannskor. De hadde lovnet på Josef Holland som dirigent. Da skulle de liksom diskutere med det de kjente og sånt. Og se om de redde å starte et kor. Og det gikk ikke så svært lenge før at de hadde greit å samle 14 mann. Og da den kvelden, hele dagen, da startet opp den 22. november i 1937. Ja. Og da var det Josef Holland som var dirigent, ja. Og det var jo Kjølven som var pådriver for dette her greiene. Og den kvelden så møtte dere altså 14 mann. Og av dem så kan jeg nevne hvem de var. Den ene heter Nils Gåsland. Den andre heter Nils Jonassen. Den tredje heter Sigurd Mikkelsen. Peder A. Stavland. Kristian Hollund. Kristoffer Hollund. Kjølv Havestad. Melvin Havestad, Thomas Hodland, Ola A. Stavland, Johannes G. Sortland, Simon Sortland, Kristian Gåsland, Helge Stavland, og så dirigenten Josef Hodland. Nå, jeg kan ikke si at jeg kjenner alle, men jeg kjenner mange av dem. Jeg kjente i hvert fall veldig godt den første. Og de møttes da altså på Løgermar bedhus til første sommerkvelden. Og de øvde, og samme året så opptredde de på en julefest i Løgermar bedhus. De hadde ikke lange tid på seg, og da sang de en sang som var blandakorsnoter som var omlaget til mannskor. Hvordan de gjorde det da, vet jeg. Det var sikkert Kjølven som fikk det til. Så begynte de med enkle sanger. De sang religiøst mye. Det var vel da som var letteste. Og jeg skal ikke se bort ifra at det var letteste enda. Så de var veldig, men utover så utviklet det seg, så kom det mer og mer folk til.
Og så var det jo da at kom du til 38, så kom du til 39, så kom du til 40, da kom du bort til krigen. Og i krigsåro, da var det veldig god oppslutning om Havdur. Da kom strengde det til med folk, for at det var arbeidsløse, og de gikk litt, de visste ikke helt hva de skulle finne på. Så da så de frem til at det var en øving, og en plass de kunne gå. Så de møttes da i Bedusia på Løvrama. Og i krigsåret på Løvrama, det var slik at det var veldig lite brensel. Så kormedlemmerne, de hadde ikke bare noter med seg, men de hadde brensel også. Så de måtte ha ved med seg for å fyre ovnen. Ja. Og så midt under krigen da, så forsvant det jo tre av medlemmerne som ble tatt til fange og ført til Tyskland. Det var Alfred Undersen, Alfred Skogsland, som jeg sa. Så var Martin Stavland. Og hvem den tredje var, da vet jeg ikke, men det er noen på om han heter Stavland. Da er jeg ikke sikker på. Er det noen til dere som vet det? Jeg kan ikke si hvem han tre, men det står at det var tre stykker. Ja, det kan det ha vært, ja. Og da ble de litt hemma, og så når de sjong da under krigen, de hadde jo øvinger, og de opptredde litt, men de måtte være voldsomt forsiktige med hva de sjong, for sånn fedrelandssonger og sånt, ja, vi elsker sånt, det var forbudt. Det hadde ikke lov til synd, ja. Men jeg tror de prøvde seg frem allikevel. For de lurte seg til, så det var, og når de begynte, så måtte de kikke rundt seg, så satt de sa at det ikke var noen som ikke var helt til tro på. Så de var veldig sånn forsiktige, da begynte jo det til de begynte med det. Og så, midt under krigstiden, ja, da hadde jeg en konsert oppe på Sidjo. Det var en kjempedag, sorry. Og der framførte de en sång, ja, til de der gamle, gode, som jeg skal synge, ja, henne i kveld. Og så var det jo rolige krigsår og alt, men det var en enorm stemning når de fangene kom tilbake til Norge. Da var det skikkelig oppsluttende med båter som kom til Uransvågen. Og det var vel antagelig ikke et menneske som ikke var det. Så det var en veldig, veldig god tid da, når det ble slutt. Og tidligt, veldig tidligt, det var vel i 39, da kom det en mann fra Bergen, en som heter Einar Endresen. Og han var baker i Uransjøen. Han dirigerte koret i en par år. Så reiste vel han tilbake igjen. Så fikk de Lars Mæland i overgangstid en liten stund. Så reiste han henne vekk. Da kom Kjølven. Og Kjølven, han hadde dirigert det koret i så mange år at noen var ikke født, og noen ble født. Så han drev det i veldig mange år. Og på det meste da, på den tiden, så var det 44 medlemmer. Og de sang jo rundt om, så begynte det og lagde i noe som hette Sønderland Sangersamskipna. Det var de medlem, det var de med, og da var det sånne konserter og sangerstevne. Det var veldig populært. Det var da på sangerstevne. Og da reiste de med mantelhuset, med skøyt og med alt mulig. Og så var det litt sång, og så var det matøkt. Og alle hadde mat med.
Og det lukta kokt egg over hele Rosendal. For det var pålegget. Så har tida gitt opp gjennom året litt etter hvert, og senere opp gjennom året, ja, så har det kommet til flere dirigenter. Og den som har vært lengst etter Kjølven, det er Audun. Han har vært stødig i mange, mange år. Så har Inge Hove vært dirigent. Og så er det litt forskjellige. Og så kommer det hen at etter en stund så var Audun, han ville ha lyst til å ha avløsning. Han hadde vært lenge nok. Og da fikk vi beskjed på at man måtte rundt og se om det var andre som var rått å få tak i. Og det var ikke så enkelt av det der, men vi fikk noen beskjed på at vi skulle høre etter rundt om. Og da var det altså Bjørn Davik. Han var på Stord i Savoyen på gjenbruk. Og der fant han ei. Så om de har ei hudla der som de har det i, det vet jeg ikke, men han fant i alle fall ei der. Og hun hette Anna Cecilia Rønhode. Hun bor vel i dagen på Stord, eller hva det er, ja. Så har hun tilknytning til Huglo. Vet jeg, for jeg har snakket med henne der. Og hun var veldig koselig. Men før den tid, vi hadde jo en som heter Bjørg Andal. Hun dirigerte en stund. Og hun, da hun var en ung, fin jente, og stilte seg frem forbi koret. Og da husker jeg at Kjølven sa til oss en gang at nå må du synge, og må jeg bare stå der og glo. Så det var ikke så enkelt, for det var ikke bare de unge som glodde, tror jeg. Så, men hun var også lenge, ja. Og så har vi hatt forskjellige andre da, inn i Mjølo og prøvd. Og så har vi vært mye i senere tid, på stevne, ja. Reist rundt på stevne. Vi har vært utenlands. Mange fine turer utenlands. Vi har vært i Irland. Vi har vært på Færøyene. Vi har vært på Island. Vi har vært på Shetland. Vi har vært i Danmark. Det er så mye land at jeg kan sette det. Og der har vi hatt konserter. Og stilt opp i gamle kirke. Og hatt det veldig koselig på sånne turer. Ja. Og vi var til og med, jeg husker en gang, vi var på en kanal, tror jeg, oppe i en båt. Vi sang fra en båt, så gikk på en kanal. Ja. Og senere så har vi jo vært i Kulesekanalen også. Så vi har vært litt rundt omkring, ja. Ja. Og så kom vi til i julehelga, det var det jo tradisjon. Så lenge så jeg har vært med, så har det vært tradisjon at det skal være en julekonsert. Og det har vært et fint arrangement og høytid og god oppslutning for folk som har vel kommet og hørt på. Og der har vi hatt med oss mye fine ungdom som har hjulpet oss. Og at de ville være med, en flokk med gamle folk da, det er godt gjort, men de er flinke. Jeg synes da at de skal ha en stor takk for at de kan være med og synes at det er noe da som jeg gjør på. Så takk til deg for at de er med oss på sånne konserter. Og så er det da forskjellig som har skjedd. Ja, at vi har hatt, når vi har stemmeøving og sånt, da er jo greit at mesteparten, kanskje en ordentlig. Nei. Det var bare Audun som fikk dirigentjobben, for han kom til nota. Ja.
Og med andre, etter noen år så så du noe på dette erftet, og da fant du ut at det, at hvis noten stod litt høyt oppe, da skulle det være litt lysere. Hvis han stod nede, så var det noe grovt. Mer lærte du ikke til da. Nei. Men etter hvert så gjenka vi det til, så vi greier oss å synge her også. Da. Det er ikke verre. Og jeg kan si at når vi har stemmeøving og oppvarming, jeg husker når vi begynte, vi var en flopp på 5-6 stykker i 70-tallet, så begynte i lag på Vedhuset på Lørdagmar. Og så skulle Kjølven ha oss fram, og så skulle han spille skalaen på fela, og så skulle vi synge etter den, hvor vi lå henne i stemmeleie. Og da skal jeg si at det var ikke mye høy i hatten, altså. For der sto de gamle og gluttet bakom døren og skulle høre etter på det. Så du vet, det var jo Rødgaard som den kjorten som hadde. Så det var ikke mye populært. Men da har heldigvis Hans Gunnar sluttet med. Så det der. Men det som er problem i dag, det er da at vi får ikke folk med oss mer. Så det minker jo litt til hvert. Vi synger jo i gledesstunder, vi synger i selskap, vi synger i, det vi synger i bryllup. Og vi synger i triste situasjoner. Da kommer vi ikke klar. Og vi må jo bare se da, at det minker på flotten. Ja. Dessverre så gjelder det da. Da kommer ikke nye til. De er veldig vanskelig å finne. Og da er jo da som jeg har skrevet, men det var en, før i tiden så hadde de noe som heter sangerfester. Det var veldig svært på høsten. De hadde sangerfest. Da hadde de konene med, for det var sjelden de fikk være med. For det var slik at når de satt hjemme, og de ikke fikk være med, så var det, var det den samme korsen sånn, for de hadde ikke vært med allikevel. Men så fikk de, på de sangerfestene, da fikk de være med. Og når jeg sang da spurte de etterpå hvordan det gikk. Og da sa de, ja, det gikk noe annet. Så da begynte de å mjukne litt grann det, for at de fikk lov til å være med. Da på den tiden, ja, så skrev de korseri, så de leser opp på sånne fester. Og dette korseriet da har jeg her, og nå skal jeg lese det til dere før jeg slutter. Og det er mange som har hørt det før, men det er mange som ikke har hørt det. Ja. Hvem som har skrevet dette her da, har jeg ikke enda fått helt klarhet i. Men da kan det være det samme. Så her står det. Ja, som du ser, så bruker jeg manuskript jeg også, sånn som de andre stortalerne. Når jeg i kveld skal korsere for et slikt publikum som dette, må det selvsagt bli om sång og sångkor i sin alminnelighet, og da mannskor i særdelighet. Som en lite orientering skal jeg få opplyse følgende. Et mannskor består som regel av mannfolk. Hvor mange som skal være der, kommer an på størrelsen. Ja, ikke størrelsen på kor, altså. Ikke folket. De som er i kor har til oppgave å synge mest mulig. Da foregår som regel slik. De som står fremst, begynner først. Og så begynner de andre da etter som de kan teksten og tonen.
Da nå ytterst sjelden at alle kan samme ton på samme sang. Så ofte så kan det ikke tone i det hele tatt. Men alle synger med hver sitt nebb. Hvis de da noenlunde heldige, så starter de alle så å si på en gang. De kaller det flerstemt sang. Framfor koret står en dirigent. Hans viktigste oppgave er å se fine ut bakan til dem. For det er jo den siden folk ikke ser. Det ble på første landsmøte fremgjert forslag om en spesielle dirigentskjorta som skulle være utstyrt med snipp både fremme og bak. Så at dirigenten kunne syne bare slips og kraje, samme hva veien stod. Hvis en sånn skjorta og en lignende trøya kunne bli fremstilt til dirigentbruk, så ville det da være et stort steg i riktig retning. For da kunne han snu hovedet når han skulle bukke for bunnebruk. På den måten så kunne han spare inn en masse tid. I et kor må det være en solist, det er en mann som synger når de andre tider stilt. En av oppgavene til koret er å fremme kulturen i bygda vår, og kultur, det er noe veldig fint. Ja, det er så fint at jeg vet mest ikke hva det er en gang. Jeg har hørt snakk om at jeg kaller det kulturbeite, men hva et mannsko skal gjøre i et kulturbeite, da forstår jeg noe mest ikke. Det eneste jeg kan tenke meg må være at det er sånn så sterkt at graset reiste seg, og da visste de da kydno åt av graset, så melket de kulturmjelk. Og så fikk de kulturost og kultursmør. Så da har vi altså en stor oppgave for å melkelage og be oss om å gå helhuga inn for det. Til gjengjeld så skulle vi få lov å komme på melkefesten deres og synge Fåla, fåla, blakken. I Havdur er det forresten mange interessesaker som har vært oppe til drøfting. En av de viktigste er diskusjon om sauehold. Ja, Ormbrand Lange og Ulabrand har mange ganger vært krysset med skjevgjort og gamle norske idé. Og mens fjorden har blånet, så er det mange en vese vogen og bunten for tunge. Eller for dette var han vel? Ja. Det siste er nå at det kom et forslag om at kjenningsmelodien til Havdur skal bli en jettetulla i 15 år. Den siste saken som har vært oppe til behandling er damekoret. For dere det kom opp et litt av et problem. For når de kom hjem og hadde vært og sånge noen plass, så fikk, når vi kom hjem og hadde vært og sånge noen plass, så fikk vi alltid skryt. Det var nett det samme hos vi hadde sånge, godt eller dårlig. For da forstod ikke kvinnfolk seg på slikt. Men nå er det en annen låt, for nå går de i damekor og har lest seg opp på noen ting. Så nå vet de hva tid de må rosa folk. Hvis vi er så heldige at vi synger ekstra en gang, så sier de ja, det gikk noe annet å høre. Og hvis vi da sier at mannskosong er mye vanskeligere enn da slår de puttler med, da får vi høre hvor da vi kjøpte øl i. Så det eneste trøsta vi har er at de har fått oss i fana. Og så har de ikke fest hvert år, sånn som vi har. Ja, fest, de har vist ikke, men de har i hvert fall ikke mannskosfest. Da kan de i alle fall ikke, da kan de ikke lage av. Og alle som ikke har vært på mannskosfest, de har levd et fattig liv. Da vil jeg si ja. Ja, bare tenk på bordtalerne, for der er til og med tale for damene. Og jeg har merket at de har alltid lyst å gå på den festen, for der vet de at de får skryt som andre hører på. Og det er ikke hverdagen. Så
Da ikke tvil om at mannsko, da en god ting både for kona og mann. Så vil jeg håpe at med dette lille korseriet har jeg gitt opp et lite glutt på et mannsko der. Så at flere også kunne få hug til å være med. Så velkommen skal de være. Og så, da var jeg ferdig. Men jeg skal fortelle en, jeg synes det var en veldig koselig liten sak. Dette her en vits. Han er ikke grove. Han som fortalte han er veldig god å fortelle. Og denne her hørte jeg første gangen i kjorto. Så han er ikke stygge. For vi var på dugna og i kjorto og malte. Og då, i pausene så hadde vi alltid en liten koselig sak den gangen. Så da kom det samme historie. Og da var det en som fortalte at, da har sikkert alle vært med på at når de gifter dere, så skulle de innom til presten. For at det skulle takas ut lysing, hette det da på den tiden. Ja. Og da måtte de ha samtale med presten. Og så var det et brudepar. Så skulle gifte seg, ja, og det gikk til presten og ville ta ut lysing, ja, og få litt orientering om hva som skulle skje. Og presten sier da han at det var noe nytt nå. Det var to ordninger. Det var en gammel ordning som de hadde i dag, og så var det kommet en ny ordning som de kunne... Så jeg kunne få velge hva liturgier og sånt de ville ha, eller sånn. Så tenkte jeg litt sånn, så ja, de var nå kommet så langt nå at de kunne nå ta den nye ordningen i deg. Ja. Og så var det med da, ja, og da... Da, den dagen de skulle gifte seg, da sette han til med et skikk. Et kolossalt utsvetten, sånn som vi har hatt noe i siste år. Og han brudde om, men han ble jo, han syntes han ble litt våt, så han tok buksa og brettet han opp til kne på begge føttene. Og inn i ungen. Og med samme jeg åpnet dørene, så var han så nervøs at han var ikke klar over det, han kom ikke på det til buksa oppe. Så han gikk inn gjennom gangen, ja, og folk lurte jo på dette her, hva dette her var for noe, ja. Og kom seg opp til alteret, og presten ser dette her, så sier presten at du må ta ned buksa. Og så sover hun seg og sånn. Du må ta ned buksa. Og da sier brudgommen, jeg tror vi tar den gamle ormen jeg liker. Takk for meg.